Bibbi skriver da alt faktastoffet, så hun skriver oppskrifter, mathistorie, vinhistorie, intervjuer 21%. Jeg skriver om reisen, selve reisen. Så forskjellen i arbeidet var veldig ålreit, fordi at Bibbi måtte jobbe hardt, intervjue, lese. Min eneste arbeid bestod av å spise og drikke og prøve å skrive om det. Alt, veldig mye av det vi spiste underveis, det fikk jeg oppskrifter av kokkene på, sånn at det kan er tilpasset norske forhold, og det er mat du kan lage her med råvarer du får i Norge, og det er de vinene vi skriver om, det er viner du får kjøpt i Norge, sånn at det er en, på en måte en opplevelsesbok som du kan da bruke både på reise, men også hjemme og ha hygge med. Salute.